Hallo, hei, hei, sammen! Og hei, Elias! Hallo, hallo! Jeg har besøk av Elias i dag også. I dag skal vi gjøre det store som vi har ventet på veldig lenge, og som begge er ganske spent på. Og det er Fortnite in real life. Eller altså da Fortnite i virkeligheten, som det heter så fint på norsk. Om det er fysisk mulig da. Ja, om det er fysisk mulig. Ja, vi får se. Jeg vet ikke helt hva som det er. Hele redaksjonen vår som har på en måte laget et opplegg for oss, og vi er litt sånn usikre fortsatt hva vi skal gjøre. Og forresten, om dere har flere ideer til spill som vi kan gjøre in real life, kommenter det nedenfor. Det er en masse paller og sånt som vi skal hente i rekvisittlagret her på NRK. Så vi har egentlig bare nødt til å forråde rekvisittlagret og hente det. Ja, får gjøre det da. Let's go. Det er jo ganske gøy. Og random, jeg synes det er sykt random. Så det her er jo litt morsomt da, for det her er jo... Jeg gikk forbi her i går, og så bare hei, da. Pappa. Pappas bilde, han er jo landskapsmaler, så... Så kult! Det er ikke telefonen i samme slengen, så... Er det far din? Hei, pappa! Er det? Ja, hallo, jeg. Faren til Elias har malet det her bildet som henger i NRK, og nå ringte han han. Det er ganske, det er artig. Nå går vi den rareste veien. Har du vært her? Ja, nå kjenner jeg meg godt igjen. Gjør du det? Ja, jeg har vært litt i samråd nå. Nå har vi begynt å nærme oss TV-produksjonen, ikke? Jo, nå skal vi finne pallene et sted, da. Vi fikk bare oppdrag å finne dem for dem, eller? Ja, vi skal finne pallene vi skal bygge med, tror jeg, og så skal vi ta dem ut. De blir spredt. Å ja! Boom, boom. Tror du det er dem der, eller? Dem der svarte der? Er det noe for alle sammen, da? Det er bare tre. Det er bare tre, ja. Der, vet du! Det er så oss. Der er det. Det er oss. Ja, ok. Nå skal vi bare rulle, da. Ja, vi ruller. Like at du trenger en egen tralle til lunsjen din. Det er ferdig. Au, det var mye spiker her. Jeg tror vi skal ut her. Okay. Får du åpne da? Ja, du må bare gjøre det, altså. Ja da. Så der. Hjelper å være litt... Litt våga. Spiker han dette veldig, ja. Jeg har ikke tilgang til... Og så peker du på meg? Ja, fikset! Jeg er stakkars YouTuber, jeg. Men vet du, jeg tror ikke det er åpent. Vet du? Jeg tror det er for trangt å få den gjennom her. Ja! Jeg fikk åpne! Yes! Hva greier at jeg får åpne den fra utsida, men ikke innsida? Trener du mye, Elias? Ja, iblant, altså. Iblant, ja. For litt. Ikke jeg. Ikke en tennis-narkoman, da. Nei. Nei. Ikke jeg bare. Åh, hvordan skal vi ta deg nedover bakken? Det går fint. Gjør du det? Ja, ja, ja. Jeg prøver å holde igjen litt, da. Jeg sa jo det! Det er du som var på den siden. Det er noe litt annerledes, ass. Det er det å mine materialer. Det er jo ikke akkurat det samme, da. Det er ikke akkurat det samme, men jeg føler at det nesten er like slitsomt. Tenk deg hvor sterke de karakterene i game er, egentlig. Vi kjører på. Ok. Ok. Da var vi fram. Reglene er som følger. Deltakerne skal bygge dette klassiske Fortnite-byggverket bare i virkeligheten, ved hjelp av paller, spiker og hammer. Så fort byggverket er ferdig, kan deltakerne løpe til kisten i midten og hente et våpen. Ammunisjon ligger hjemme i basen, så de må løpe tilbake igjen og lade opp våpenet. Førstemann til å treffe motstanderen vinner. Planen min, det er å få bygd så fort som mulig, for akkurat sånn som i Fortnite, så har alt på seg på byggingen nå. Alt
par med byggene å gjøre, fordi vi har nødt til å bli ferdig med å bygge så fort som mulig, for så sprengte den kista den første som får bygd ferdig, får en tak i våpenet først, og den får mest mulig treffe den andre den første. Så jeg må bare bygge så fort som overhovedet mulig, og så vinner jeg. Jeg tror det sekundene jeg gjelder litt her, ass. Du må være først på stedet. Jeg tenker at jeg må bare få røsket vekk de pallene der. Raskt, få bare bygd hovedkonstruksjonen, og så bare legge på de plankene. De her. Og så har jeg en liten ulempe, er at jeg har solen midt i trynet, da. Jeg skal skyte. Jeg vet ikke om det kan du et problem, ass, men en av oss måtte jo få den siden her, og det er jo ganske greit. Det var gøy! Det var... Oi, det var kult, ass. Det var veldig kult. Du bygger fortere. Ja, og du... Ja. Kanskje her, men ikke i spillet. Herregud, det var skikkelig automatvåpen, det der, ass. Det var heftig. Det var veldig, veldig kult, da. Men det viser at det er bra å ha cover. Det er veldig bra. Det er det. Hvis ikke, så ville vi skutt med en gang, begge ja, ja. To. Så, ja, kult. Det kan gjøre, dere kan sjekke ut videoen jeg lagde sammen med Victor i går. Da spilte vi noen runder sammen, så da kanskje vi har fått litt mer erfaring da. Ja, det tror jeg. Så neste runde kan vi få en vinn også. Absolutt. For det her er så mye ja. Samling. Nå har vi koblet oss sammen til en god duo her. Ja, ja. Sjekk ut denne videoen her. Skikkelig ban experience her. Det er smart, ass. Oh, yes.